I dag finnes det rundt 1800 kunstgressbaner i Norge. Dette er baner som har en levetid på rundt 10 år før de må byttes ut. Høye kostnader og manglende tekniske løsninger har gjort det utfordrende for baneeiere å kvitte seg med brukt kunstgress på en miljøvennlig måte. En bane består typisk av 20 tonn med plastduk, 80 tonn granulat og 100 tonn med sand. I dag finnes det ingen måte å resirkulere disse materialene på i Norge. De banene som gjenvinnes, kjøres derfor hele veien til et resirkuleringsanlegg i Danmark. Resten kastes, noe som innebærer store miljøutfordringer. Green Recycling jobber nå for at norske kunstgressbaner skal kunne inngå i et sirkulært kretsløp. Banene skal bli en ressurs, ikke en søppelhaug. Selskapets filosofi er å gjenvinne mest mulig av kunstgressbanene. Sand og granulat renses før materialene føres tilbake til nye baner. Selve kunstgresset gjenvinnes til nye produkter i polyetylen, som blomsterkasser og hagemøbler. Underlagsduken lages om til eksempelvis kumadrasser eller underlag til snødeponi. Dersom kvaliteten er for dårlig, går disse materialene til energigjenvinning. Green Recycling utvikler nå et business case for å bevise at løsningen faktisk fungerer og er lønnsom. Målet er å ha gjenvinningsanlegg på plass i hele Norge, slik at våre mange kunstgressbaner kan gjenvinnes uten å måtte fraktes over lange avstander. Green Recycling er vinner av Trøndelag fylkeskommunes konkurranse om å gjenvinne kunstgressbaner. Gratulerer så mye!